Vi har utviklet den laben sånn at den skal gi oss handlingsrom fra storskala transmisjonsnett, AC, DC, Statnett sine problemstillinger, og helt ned til det som rører seg i samspill innenfor det smarte huset. Det viktige bruk av det er jo å kunne teste og verifisere at løsninger og samspill i Smart Grid virker. Gjør de tabbene på laben som er nødvendig, i stedet for å gjøre tabber i stor skala ute i det virkelige kraftsystemet. Det er viktig for den norske kraftbransjen å ha et sånt laboratorium for å kunne teste ut de løsningene vi vil ha inn i nettet fremover. Både for oss som leverandør og for kundene våre. Laben er jo støttet av Norges forskningsråd. Og det er jo SINTEF og NTNU og Smart Grid-senteret sammen med den norske bransjen, leverandører, nettselskap og så videre som skal bruke den her og skal drifte den. Jeg synes det er veldig bra at ABB har dyttet frem demoprosjekter. Man har jo smarte nettstasjoner. Det er masse som kommer til å komme på batterier. Smart Grid-senteret er veldig stolt av at vi har fått den laben. Vi har jobbet for det i hvert fall 4 år. Så for oss er den viktig, sammen med gode forskningsprosjekter. Og så aller viktigst er at de resultatene tas fra lab, forskning og ut i faktisk bruk da, i kraftsystemet. Og vi er nødt til å gjøre det smart. Vi kan ikke bare bygge sterkt, vi må bygge smart også. De som er brukere av denne laben, det er studenter. Det er morgensdagens kjøpere og utviklere av teknologi. Det er industrien selv, og det er forskning, SINTEF, NTNU og de andre forskningspartnerne som vi har i Norge. Det forskningsrådet har gjort mulig med at de har støttet denne laben under det programmet som er nasjonal infrastruktur av strategisk betydning for Norge, det er jo at de skjønner at det å hjelpe til med å investere i tyngre forskningsinfrastruktur, labinfrastruktur, at det hjelper for dette samspillet. Så uten forskningsrådet hadde vi jo ikke fått det her til.